Det er deilig. Jeg elsker å være på jobb, eller jeg har aldri før innsett at jeg elsker å være på jobb. Det er helt fantastisk. Jeg elsker å være med folk, jeg elsker å være på jobb. Det er bare så glad. Jeg er jo veldig glad fordi at vi har gjenåpnet kontoret etter cirka 2 måneder med hjemmekontor. Det er kjempedeilig. Tilbake til storskjerm, tilbake til å møte alle hyggelige, kjekke kollegaer. Nå må vi fjerne en masse ut av alle de planene som vi hadde fremover for denne perioden. Det meste er selvfølgelig avlyst. I løpet av sommeren så skulle jeg jo vært og besøkt masse prosjekter som ikke blir gjennomført i år. Og det er veldig synd. Men vi ser jo fremover og håper å få inn nye spennende prosjektsøknader. Det som er spennende det er jo at flere av de søknadene vi får inn nå, det gjelder prosjekter som skal gjennomføres digitalt. Og da er jo det faktisk mulig å gjennomføre dem, selv om grensa er stengt. Det som er fint, det er at denne kalenderen er laget sånn at vi kan sette på nye datoer. Forhåpentligvis så kommer det til å skje masse spennende som vi kan få fylt opp her på kalenderen vår. Aktiviteter som gjør at vi skal fortsette å samarbeide med Russland. Så da ser vi med frisk mot fremover og håper at vi skal få fylt opp kalenderen. Du kan ringe meg. Eller meg. Eller meg. Eller meg. Eller meg, hvis du har noen som helst spørsmål om hvordan du skal gjennomføre ditt prosjekt.